La oss tre maskinen med nål på tre der nå. Og det som er viktig å huske er å få tråden inn i den siste trådguiden som er helt oppe ved nålstangen. Så tar vi tak med den venstre hånd på nål på tre der, før tråden bakfra og frem. Og så trykker du sånn at du får litt motstand, så trykker du helt inntil sånn at det går en liten krok igjennom nåløyet. Før så tråden over, også når du har fått tråden så den liksom hekter fast i kroken, hvilket den ikke gjorde nå, og det er det mange som vil oppleve. Så trykk fast inntil igjen, også før tråden sånn at den hakker inn i kroken, og så slipper du sakte opp. Og da kan vi vise igjen, fordi dette her er det jeg oftest får spørsmål om. Men det som er viktig er at man med denne hånden her følger med, sånn at du gir maskinen mulighet for å lage en løkke som er bak her. Så vi øver litt mer, Sanne, men det skal nok gå bra.